Da er vi i Trondheim. I morgen får vi til SAS-fe. Eller ikke i morgen, men i natt. Oppklokka 4. Null stress. Wow. Litt kyllingsalat til kveldsmat. Altså, kolla liksom. All right, da tror jeg vi må sove litt. Snakkes i morgen på flyplassen. Papi fra mine venner, jeg setter fyr på store ting som brenner. Jeg stikker unna før du snutten følger etter. Papi fra mine venner, jeg setter fyr på store ting som brenner. Jeg stikker unna før du snutten følger etter. Papi fra mine venner, jeg setter fyr på store ting som brenner. Tredje dag i bakken på oss. Kolla liksom. Fått tilbake bootsa. SAS feilte jo på bagen, men fikk den i hvert fall i går. Lover det for en kul dag i bakken. En ganske hissig dag. En ganske syk dag. Reps. See if I can get it. Er du seriøs nå? Er du seriøs nå, du? Bra dag i bakken i dag. Ja, tror det blir helt kung, altså. Nei, han, altså. Det er blest. Bakken er blest. Bare se rundt deg. Litt sånn her... Bare se rundt deg. Det er jo ikke. Litt her. Nice. Can I line him good. I'm ready. Game now. Shoot it up, fuck a bad. I was down to my last. I remember my past. Ordered up, got passed in the house. Get slapped with a stack with your mouth. These hoes get passed. Get slapped with the rest in the mouth. But the rest, she get slapped. And then bitch from my man. About to play with these bands. About to play with these bands. You can't come to that land. Got that bitch in my hand. That motherfucker gon' dance. That motherfucker gon' dance right in hand. No, we not fans. But I set these trends. Put a bitch in the Benz. Dirty money got cleansed. Diamond jumping out of gym. She invite her friends. They my type all tens. My trip European. I done put diamonds on my lens. My first 100 racks. I blew it by the rack. Ja, det har ikke lov å si noe annet nå. Ikke det? Nei, det var en, som Nummis ville sagt, blessed dag i bakken. Ikke en støgg dag i bakken her. Ikke en støgg dag, nei. Det stenger jo 12, ferdig nå. Hva er klokka nå? 12. Hey! Hey! You know the timing is perfect. Now the time, perfect timing. Alright. Yes, ny triks i dag. Også begge to, faktisk. Begge to. Maybe yes, Burke will go secret. Yeah, it's a secret. But Seb... Men Seb Bird, han har vloggemateriale klart, da. Ja, bra vlog content. First 1620 og dub by 15. Han har faktisk to. He had actually two new dubs today. You know, that's a busy day for Sebastian Scherva. Det er iced out dag.
Iced out dag, altså. Jeg kan ikke holde noe en annen. Åh, litt kjipt da. Så jeg tror jeg må ta det, ass. Gutta, stekke. Er du sponset av X Games, egentlig? Jeg tror det. Let me take over the camera, please. Jeg skal filme min første switchboard på deg. Oh. Gå over stokken eller bade? Stokken er jo chill. Nei, vi tar bading. Ja, jeg backer, Seb. Men det må kanskje ikke være i dag, eller? Hvis det er gutt. Men vi må gjøre det før man er fair. Alright. Det blir jo badings på nummer og nummer andre da. Det blir jo ikke det. Du er jo vild. Nå er det challenge, vet du. Det er da du slår til. Det er samme. Der er kampen i gang da. Er det nettopp rett i Ulvik? Nei! Oi! Rett i hullet vi ser! Det er jo helt mørkt. Ja, kjenner han litt på presset her da? Mye mulig. Det har vært dårligere her tidligere. Faen, kom igjen da. Nei, Lumus! Hadde han blitt spytt ut igjen her? Ja, det er mistere. Og Sandra, siste, 69. 59. Hey, ja. 62, samme som meg. Wow. Helt sikkert, eller?